Opplæringen om hvordan du bruker den automatiske skruemateren. Åpne esken, ta ut alt tilbehør. Bruksanvisning, testskrue, strømforsyning. Av skoene og plastposen. Justeringsverktøy i skoene og undertrekket. Dette er skruemateren. Åpne dekselet og skru inn skruene. Sett inn strømforsyningen. Slå på strømmen. Trykk på åpen knapp. Skruer kommer automatisk ut i køen. Klokkeskrue med skrutrekkeren. Skjerm viser transportert skruemengde. Gjelder små skruer med avstandsstykke.